pulver ekte? Ja. Og bokogo. Hva er det du sier? Bokogo post til deg. Er det post til meg? Ja. Så spennende, Bokus. Ja, ja. Og det kom visst noen. Hei, hei, Pokus! Hei, Steven! Hei, hei! Hallo! Oi, se på den! Ja, det er posten til pulverekta. Er det det? Ja. Ja, men den kan jeg ta. Nei, jeg må ikke ta den. T-U-R-N-E. Turne. Turne? Vi skal turne! Åh! Ja! Skal vi turne? Ja! Ja, det er jeg veldig god på. Det var ingen der ute. Jo da, men det var bare meg, pulverekta. Det er tyven da. Ja. Er det deg? Ja, og vet du hva? Vi skal turne. Skal vi turne? Ja. Det står i posten din. Turné, står det. Åh. Vi skal turné. På turné. Skal hva betyr det, pulverekta? Det betyr at vi skal ut og reise. Skal vi ut og reise? Skal vi til Spania? Åh, jeg føler meg så blek! Nei, vi skal til Strømstad og kjøpe melis. Åh, nei, vet dere hva? Vi skal hverken til Strømstad eller til Spania. Hvor skal vi da? Vi skal til for eksempel Lillehammer. Åh! Otta. Nei, men oi! Røros. Oi, oi, oi! Oppdal. Ja, så gøy! Åndalsnes. Det har hørt et gøy ut. Og Molde. Ja. Og der har jeg vært. Har du? På jazzfestival. Oi, så gøy da. Ja. Og så skal vi til Ålesund. Ja, dit vil jeg. Ørsta. Nordfjordein. Oh, ja. Førde. Det er så gøy ut. Og Sogndal. Ja, men Sogndal. Da drar jeg og pakker litt solkrem, jeg for alle tilfellets skyld. Men pulverekta, ja. Hokus skal være med, ikke sant? Ja, så klart Hokus skal være med. Ja, men alle skal være med. Ja, skal jeg gå og si fra til Hokus og småtrollene og grønnskålingen og superjøken og krokodillen og politimannen? Nei, helst ikke politimannen. Ja, men alle må være med, skjønner du, Tyven. Ja, jeg går og sier fra. Ja, bra. Ja, men så bra at du kommer nå, julenissen. Det passer veldig bra. Kom og sett deg her litt, så skal du få se. Nå skal nemlig du og jeg ut på turné. Turné? Ja. Vi skal reise rundt omkring i landet. Se her. Det blir vel gøy. Ja, men det blir jo kjempegøy. Ja. Jeg gleder meg allerede. Ja. Ja, nei. Vet du hva? Vet du hva? Da må jeg gå og pakke. Det må du. Ja, ja, ja. Nei, dette her, det gleder jeg meg til. Da ses vi snart, da. Ja, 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 det gjør vi. Ha det bra, du. Ha det bra, julenissen. Ha det bra. Vi ses snart.